Det mange flotte steder langs Oslofjorden. Men knapt noen vel så fin som Tofte. Og det vel nettopp all den tungindustrien her som har vært her som gjør stedet til den naturperlen det Og hvorfor det så viktig for Tofte å si at vi en naturperle når ingen av de andre stedene I Oslofjorden bruker slike uttrykk? Så det vel fordi vi har planer om å etablere et ny era med tungindustri. Folk som bor på Tofte får høre at de bor på en naturperle hele tiden. Særlig myndighetene ivrige på å informere om det her. Men det ingen som stiller spørsmålstegn med hva slags naturperle dette dreier seg om. Kanskje det en kunstig perle som du kjøper, for eksempel kjøper I syden da, for en femtelapp og ser veldig bra ut, men så viser det seg at han ikke ekte likevel. Nå vi midt I Tofte sentrum, og det utrolig pent. Selv om det litt sånn her ute, så det virkelig pent altså. Men selv om altså det blir omtalt som en perle, det ingen som spør om hvor perlene? Altså, det vokser jo ikke perler her ute, det bare tang og tare. Nå skal det begynne oppdrett av kongkrabber I tillegg. Det her kongekrabbene skal avles opp. Men jeg synes det drøyt altså å misbruke kongehuset på den måten, fordi det ikke noe kongelig over å være en krabbe. Altså greit, kongen dårlig til beins, men han flyr jo ikke rundt og krabber. Han kommer ikke ut på slåssbalkongen krabbene på 17. mai. Altså ærlig talt, kontrasten mellom å leve hele livet under vannet der, og så bli drept og spist, til å leve I sus og dus på statens regning, og ha en 10.000 kvadrats bolig på selveste Karl Johan, det litt stor.